Hei, yo, Prosjekt Squad. Dette prosjektet her. I dag det høydepunkt. Premier League. Newcastle mot Manchester United. Sånn forrige kamp. Der Manchester United slo Fulham. Så gikk videre til neste FA Cup. Så nå i det semifinalen. Så det har Manchester United klart å få til å slå Fulham 3-1. Which is good. Så nå møter jo Newcastle, som fortsatt et good team. Jeg vet at jeg ikke langt unna bak Manchester United, som kamp om en topp 4-plass. Vi har ikke Casemiro, fikk rødt kort. Skade, Eriksen, Garnacho, Van de Beek og... ja... Vi har i hvert fall noen spillere tilbake, Tony Marshall, det bra. Og at det der kommer til å bli et tough game, for det er jo ikke lett å spille mot en Newcastle på det St. James Park. Men hvis jeg husker korrekt at Manchester United slo Newcastle 2-0 da de vant det FA Cup final. Nei. Det vil si Carabao Cup-finalen, der det var 2-0. Så jeg tenker at hvis Manchester United klarer å gjøre akkurat det samme som da de slår Newcastle Carabao Cup-finalen, eller beat Newcastle again, ville vært helt super, og sikre 3 viktige poeng, og være kamp for å være topp 4-plass i denne Champions League-plassen. Og bare krysse fingrene for Manchester United, ha det i land med seier. Alright, people. Tid for Premier League. Newcastle mot Manchester United. Here we go. The first of 9 games in an epic April for United. St. James Park. St. James is packed to the rafters in what is wow. Atmosfære. Det jo Ten Hag. Manager to Manchester United. Here comes Newcastle. Oh, shit! Og håndtopper Elia Davria. Godt av det, vi har Spanish Dave i mål. Holy shit. Brilliant save. Og her kommer du kast igjen. Oh no. Hva skal du få ut av? Godt skuffende du kaster, men heldigvis du går utenfor. Ta det heller. Vokt opp, Manchester United. Faen, nå kommer Newcastle igjen. Åh, utenfor. Vi må ha mål på Manchester United. Og det fort. Åh, shit. Newcastle igjen. Markerer, Rob! Åh, fuck. I knew this gonna happen. Helvete. Ingen som klarer å markere Rob. Newcastle kåler. Få det ut. Helvis som er slaget til klareren. Og forlåt er det da David Hea. Åh, godt klarer han Tony Marshall. Vær slaget i gang. Marshall. Oi, da for fuck's sake! Nesten ned igjen. Og blokkert via Newcastle. I knew this could happen. Newcastle frispark. Helvete! Åh, come on, man. John Wille, Callum Wilson. Jeg skjønte de to og kom til å score på Manchester United. Fy faen. Ymykende. Well, at least we did not lose 7-0. Det ville helst slippe. But unfortunately, vi tapte 2-0 mot Newcastle. De skapte så mye sjans. Ja, vi hadde jo også par muligheter til vi kunne ha vunnet 3-2, men Sverige, det gikk ikke.
Og så klarer jo ikke stoppe angrepet til Newcastle. Det burde Manchester håndtere bedre. Ja, tilbake til tegnbordet, Erik Ten Hag og hans menn. Well, hope you like the video, ladies and gentlemen. Like, kommenter og abonner. Det der prosjektet jeg sier. Ses neste gang, neste video. Det der var fullstendig blæh!